Kom igjen, da! Dette er det som er bra, for det synes vi blir rassatte hytter i dag. Så det Harstad Sebastian Aslaksrud, som her for tredje, fjerde gang, og han har pumptrack tempo, og har vært i totalt og har pumptrack tempo, og tidligere Norges mester, og nå kjører vi BMX på plassen, kjører vi ut, han har pumptrack tempo, vi kommer til å gjøre en show selvfølgelig, for også det er en gang, han skal gjøre. Let's go. Siste finale, Norgesmester Elite. Nå skal det avgjøres. Og Håkon, han har ingenting å tape. Her det bare å klinke til og se om du klarer å presse mesteren Sebastian Aslaksrud litt grann i denne finalen. Vi må jo være med, folkens. Det er siste finalen vi har. Er du klar? Vi ser på at starter han og gjør klar. Melder til Bjørnar at de er klar. Ja, det var helt nydelig. Vær og publikum og alt har vært perfekt, så superfornøyd. Håkon, han kjenner jo du skal prøve, og han presser deg litt. Ja da, og det var kult, det var kanskje gang om 90-20. Ut til å se nå, se hvor mye nivå har gått opp og hvor rask han har blitt, så han ga bra fight, så det var gøy. Og jeg antar det ikke siste gang vi ser deg hardt og sykkelparker, Sebastian. Absolutt ikke, jeg kommer til å være tilbake igjen snart. Herlig. Håkon, du stiller opp. Har du kuset herlig? Nice.